Vi har jo hatt konseptet Smart Fôring siden vi bygde fjøset og startet opp her I 2019. Men nå etter vi har fått fôrskanneren så føler jeg vi virkelig har tatt steget opp på Smart Fôring. Den største hovedsaken vel at vi får helt optimal fôring på en veldig lettvinn måte. Så nå så det aldri for mye fôr. Det aldri for lite fôr, og det gir jo en veldig god fôreffektivitet, det gir mye melk, det gir en veldig rolig og fin dyreflyt I fjøset. Det aldri sånn at nå når det kommer nytt fôr, så kommer alle kuene løpende, og det ser vi også på roboten, fordi jevn dyreflyt til fôrbrett gir jevn dyreflyt til roboten. Og det vel de lavrangerte kuene da, som på en måte nyter absolutt best av dette, som også nå får helt optimal fôr og ikke blir stående med de gamle restene.